Velkommen tilbake til 5080 Nyhetskanalen, og vi skal til vår reporter Sturlevik Pedersen, som befinner seg på et sted hvor lyden bruker lang tid på å nå fram. Ja, det stemmer, Markus. Jeg befinner meg på et sted hvor lyden bruker lengre tid på å nå fram enn den gjør hvis vi to hadde sittet i samme rom. Er det noen fare for at vi vil snakke i munn på hverandre? Jeg tenker at siden du tror at jeg har snakket ferdig, og dermed begynner på... Ja, jeg kan avbryte deg med å... Nei, jeg bare tenkte at siden du gjerne skulle... Ja, vær så god. Hvorfor er du med, direkte med oss fra et sted hvor lyden bruker lang tid på å nå fram? Jeg befinner meg her fordi de tingene som skjer her borte skjer så nylig at jeg ikke har rukket å lage en reportasje om dem ennå. Kan det være at du har glemt å lage en reportasje? Ja, nå bruker lyden så lang tid på å nå fram at jeg har glemt spørsmålet ditt. Kan du gjenta det? Kan det være at du har glemt å lage en reportasje? Sturle, det takker så lang tid før lyden kommer fram. Jeg så et bilde av deg på Facebook i dag hvor du kjørte radiobil. Var det derfor du ikke laget reportasje? Lyden bruker ikke bare lang tid på å nå fram, men nå fikk jeg faktisk det første spørsmålet ditt på nytt igjen. Vil du at jeg skal svare på det? Nei, jeg bare lurer på om du har glemt å lage en reportasje i dag. Ok, takk til deg, Sturle. Kan du gjenta det? Pedersen, og vi skal hjem igjen. De fleste tilfeller av face rape skjer i nære relasjoner. Mer om den saken får du i vår hovedsending klokken 22.15 her på 5080 Nyhetskanalen og på NRK 3.